Ja, ny kamp mot Haugesund på hjemmebane denne gangen. Laksekamp og god stemning på tribunene, håper vi på. Hvordan ser du på kampen mot Haugesund som kommer i morgen? Nei, kampene kommer fort nå, så det er ikke mye tid å få imellom. Så det handler om at vi har en spillergruppe nå som er flinkere til læring. Vi stoler på at DNA-et sitter og ryggmargsrefleksen er der, sånn at vi må ha veldig fokus på oss selv. Det blir vi som må ta regien i denne kampen her. Haugesund har spilt to kamper, de har 0-0 i målforskjell, så det blir nok et litt kynisk Haugesund-lag som kommer til å bruke tid og gjøre det de kan for å reise hjem med noe. Så det blir en fin utfordring. Ja, hvordan ser du på det å møte et såpass godt defensivt lag da, som sikkert, som du sier, vil gjøre alt for å unngå å slappe inn mål på Aspmyra? Nei, mitt utgangspunkt i forhold til det, vi først og fremst så vet jo ikke vi hva Haugesund gjør. Det kan jo være at de har en lur oppskrift som ikke vi har tenkt på eller ikke sett til nå. Men jeg tenker at utgangspunktet vårt er bedre enn de lagene som har den tilnærming til kampen. For det at det laget som er mest seg selv og vil angripe kampen, kommer som regel best ut. Og hvis du som regel kommer best ut, så er det et godt utgangspunkt til å gjøre også en god prestasjon i morgen. I fjor så skåret Glimt 10 mål mot Haugesund, og jeg så de var ute i avisen nå og sa at sånn blir det ikke i år. Jeg vet ikke om du har noe motsvar til det. Blir det målfest i morgen også? Nei, jeg har ikke noe motsvar til det. Hver kamp lever sitt liv, og vi må jobbe beinhardt for inn i kampen i hver eneste situasjon. Og så er det bare helt avgjørende at vi henger sammen som lag, både når vi angriper og forsvarer oss. For det som avgjør til slutt om hva som blir resultatet. Men først og fremst så ønsker jeg å se forbedring i prestasjon. Ser vi det fra kamp til kamp, både som lag og enkeltspillere, så er vi ganske fornøyd. Vi gleder oss til kamp. Lykke til. Takk det samme.